Hei, og velkommen til en ny video her på min kanal. I dagens video så blir det litt bra en vlogsvideo. For i dag så tenkte jeg ha da en sånn at dere skal planlegge uka mi og måneden min, altså februar måneden min. Jeg har jo en sånn der kalender der, så jeg skal skrive til dette planlegget, men før det så må jeg kle på meg, sminke meg og rydde litt på pulten min her, fordi det er litt rotete. Og nå har nettopp familien min dratt, så da blir det litt ryddings her, og så må jeg lade litt kamera. Da blir det, og så må jeg jo til brev, så er det mye å gjøre. Ja, jeg tror vi kan også ikke planlegge før på kvelden, så dere vet det. Hei, nå er egentlig det mandag. Morba, hvorfor vlogget du ikke i går litt, eller filmet den her? Og det er fordi jeg måtte øve til en naturvårdsprøve. Og vet du hva? Den sminken har holdt hele dagen, så er den skikkelig kreditlig. Den sminken har jeg så på sånn 8 timer nå, eller 6 timer nå, og den varer fortsatt. Og det er på grunn av en Match Fix Plus matteversjon. Den er veldig bra. Det er superbra settings hele dagen. Den er veldig dyr, men det er verdt pengene. Og så senter jeg har kjøpt to ting, så hvis det er to tingene, men den ene vi hele tiden, så skal jeg filme den i dag. Så jeg må regjere. Jeg skal begynne å regjere på en vlog på min andre YouTube-kanal. Så nå så tenkte jeg å vise det første. Det var allting jeg gjorde fra normal. Jeg fant en rimmerepressiv sin krem, som var på salg. Jeg har fargen 210, som er med, ja, det er sånn veldig fin nude farge. Og jeg har blitt aldri den, og den lukter veldig godt også, og så var det veldig fin farge. Den er liksom fotosidene, bare liksom bånd. Jeg har for mye nydelig, mange produkter på produktene. Men jeg må bare ha den, og den faktisk ser helt nydelig ut. Prøver på i dag, og så skal jeg se hvordan den varer, men det er liksom bånd, så nå skal jeg touche opp litt underveis da. Og så skal jeg teste ut da Mr. Bag fra normal. Den ene er for 64 kroner. Den er den største av den andre, den hyggelig største 38. Jeg har hatt en Mr. Bag, heter det. Mr. Bag fra normal for 38 kroner. Og det var pengene var verdt, så hvis du ser om de pengene var verdt, jeg skal filmere en video på det. Jeg tenkte kanskje å ta på meg en gang denne her. Den er veldig fin nude, veldig sånn forsiktig nude. Jeg hadde mye fot i, så jeg gleder meg å teste. Ja, jeg må bare ordentlig se. Men det snakker vi senere. Nå, folkens, har jeg nødt til å filme denne videoen, og jeg føler at den boksen der... Jeg skal ikke oppføre hva jeg fikk, men jeg skal si at det ikke har vært noen penger. Og siden sånn, så står det jo ned, da har vi kjøpt den for 38 kroner. Men den kommer løpet av i februar og sånt. I løpet av februar så kommer en sånn video der, så det er bare glede å si det. Det er noen produkter som er veldig bra. Men jeg kan avføre to ting da, og det er at jeg fikk litt josteri, for eksempel den her. Den skal spise litt etterpå, og så fikk jeg sånn... Forresten, jeg måtte kjøpe en ny pen i dag også, fordi min hjemme er å rote den bort. Og så bare kjøpte jeg en ny pen, og så kjøpte jeg en Lipton Mango Iste. Lipton sin Iste Mango, det er min absolutt favoritt. Men da skal jeg se litt på YouTube, og så står jeg og rydder litt av på pulten, og så står jeg filmen delen der egentlig den videoen som handler om, og det er det jeg skal planlegge, og det skal bli med å planlegge måten min og denne uka her. Denne vloggen, eller denne videoen, er litt av en vlogg og sånt. Så jeg tenkte å teste ut denne her også. Så jeg ble veldig på, det heter liksom... Det tror jeg er mer sjokolade, så Santa Favorite Secret Chocolate, det tror jeg normalt. Det var litt en protein bare, egentlig. Perfekt etter trening og sånt. Sorry for hva denne vinket er litt så skjevt av meg, jeg må vise da boka og sånt. Og jeg bruker da den her, det er på ost. Det er sånn Jenny 2020. Det er sånn en planlegger, kjøpte på Ono på Epic, for 100 kroner. Jeg synes det er veldig bra, egentlig. Ja, her er til stedet hva jeg vil i 2020, for jeg må ikke i hvilken tid. Det kommer litt nærmere til dere, men her så står det litt sånn... Hva er de forskjellige månedene som står her, da? Ja, pris er børst og sånt, og så styrer jeg litt mer og sier også her. Og her er det hva min plan for januar er. Og her skriver jeg om at jeg synes litt mindre enn 2 glass vann, og det har jeg feilet litt veldig på, for det. Og så holder jeg døgnrytmen, og den døgnrytmen der, her i januar, har jeg holdt veldig bra. Og så jobber, så jeg repeterer fra timen, det har jeg gjort ikke i det hele tatt, så mye. Så i time
hver time som serien også over. Nei, det må jeg jobbe litt mer i februar. Rigge bedre, det har jeg gjort sånn... Altså, rigge sånn nøye, liksom. Gå gjennom videoene, etter klippinga. Og få sånne små ting, da. Og det har blitt litt bedre, men ja. Første gang jeg har gjort det på Instagram, det har blitt veldig fint på januar. Og tre ganger i uka på YouTube, og så to videoer på uka, to videoer på denne kanalen her, og en video på uka på min andre kanal. Og så er det sånn her 12, som jeg tror, ja. Så, og så her er det da hele januar. Her ser jeg ut som noen videoer som har kommet, hva som skjer disse dagene. Og så her ser jeg hva som er viktig her, må jeg si det, det er drikkevann. Og man gjør det, drikkevann, rygger og filmer. Drikke vann, ja, men jeg skal starte igjen på nytt på. Og så her er det bare planen for måneden, som er nøyaktig, hva det er veldig viktig, som får meg huske på, det er 31 jeg må huske på forresten, hva det er viktig, og inspirasjon som blir inspirert, og her ser jeg slutt av måneden da, for det. Og det er Evelyn Karlsson, Selin Karine, Marlene Pedersen og Therese Sørensen. Her må jeg så minne på meg å drikke vann, sol og jobb, legge seg før 22, og det var veldig, veldig flint i januar. Og her var jeg vil se januar, det var Mode Family, Jul og Iceland, bloggerne, Alice Kiki, jeg må bare synes jeg var veldig flint for det, og så Make a Bibelen, som jeg har ikke begynt å lese januar, sorry, men jeg har ikke fått tid. Men i februar så skal jeg begynne på å lese den, og så må jeg skrive, jeg har lyst til å lese en natt til, for den her oppgave også er det sånne ting, for eksempel, her er det sånn, du må for eksempel betale regninger og sånt, men det gjør jeg ikke. Og her begynte jeg ikke en plan å gi hva som sier turister. Og hver uke så står det som tips da, egentlig. Så denne uke har jeg ikke skrevet noe, men jeg glemte det. Men det er ikke så viktig da. Nei, jeg skriver det jeg kanskje har tid til, tenkte jeg. For jeg gjorde det for meg bulter nå. Men jeg følte at jeg gadde ikke, fikk ikke tid og sånn. Men min hjelp hadde kommet med egen bulter nå, der hun har skrevet alt. Så det var anbefaling, også sånn 300 kroner på Nordhøyset, så anbefales. Men jeg har jo en sånn, og nå har jeg kjøpt det også, da trenger jeg ikke kjøpe den. Den der ønsker jeg meg faktisk jul, men jentetips har faktisk sammen med en bok, og den skal jeg kjøpe. Ja. Og her i dag så startet jeg planen i februar. Kvinner er veldig sterke, jeg har litt påminnelse, og det er veldig litt tid da. Jeg strer litt om video her og sånn, men det må jeg få endret litt på, fordi her blir liksom endring. Valentinsdag er 14. Det er litt sånn kult, fordi jeg åpner det sammen 11. chill. Så jeg starter så planen, jeg skal komme denne ned litt og sette dere sånn. Vi kan starte med nå med denne planleggingen. Det blir en liten type vlog, der blir det en liten hår her, og så blir det liksom hverdagsvlog. Og planlegger måneden min med meg. Jeg har brukt nå den boka i en måned, og jeg elsker den. Det har tatt planlegget mitt, fordi nå har jeg liksom ordnet på livet mitt da, føler jeg. For i 2019 så hadde jeg null ordnet på livet, og i 2020 har jeg mål om for å ha liksom orden på livet mitt. Så det må jeg ha i 10. klasse, og nå på videre neste begynner jeg i etter sommerferien. Sånn dere ser nå, så har jeg da den her. Her må jeg ta til den andre litt forresten. Nå blar jeg gjennom. Da, ja, her så starter vi. Man bare ser litt som her. Så skal jeg skrive med pen da, fordi jeg hater ikke å skrive med pen, altså det er det. Så er det hvis hodet min kommer litt forbi, men jeg må jo skrive her, så jeg må hente pen min. Sånn det er bra. Men jeg skriver hvertfall med en sånn pen, den er fra Pilot. Jeg har liksom en pen, og den er med en... Jeg vil ikke det, for det er helt genialtisk, så tenk at du skriver feil. Bare lagt det sånn, og så kan du bare bruke visklære, og da går det bort, og det er helt fantastisk. Men her har du liksom, i litt av moment, her, men her da, starter vi. Jeg må få oversette det, det er vanskelig. Men her er det hva vi gjør av helsa mi og sånn, så det jeg sier er å begynne å trene. Så da skriver jeg begynne. For målet mitt i februar er jo å begynne å trene, så begynner jeg treningsstudio, så da må jeg liksom ha litt noen mål. Og jeg begynner å trene for å bli sterke, ikke for å bli tynn og sånt. Det neste, det er da å drikke vann. Jeg synes at jeg har sett på huden min at hvis jeg drikker mye vann, så blir huden mye bedre. Så jeg skal prøve å drikke to vann om dagen. I hvert fall en på morgen og en på kveld. Så, en liten start der. Og så egentlig å holde døgnrytmen, fordi de er super viktig. Det er mål for en sånn. Og så er det da skole og sånn jobb, og da vil jeg at jeg skal jobbe mer
med Robert. Med skole, fordi jeg synes det er super eldre, synes jeg, men kanskje jeg får meg. Og her blir det da at min hobby, og det er for eksempel redigere og filmer, så jeg filmer direkte og filmer, for det orker jeg ikke. Redigere, yes. For det blir motivasjon, og så er det en kurs, men det finner jeg litt etter hvert på det. Så jeg gjør det her, og her er liksom mine mål for februar, og jeg føler det hjelper veldig mye, og så ser jeg bare tilbake, ok, jeg må det. Og her, det står der på posta, og det betyr at damer slags jenter er veldig sterke. Og her må jeg synes visste det ut, fordi jeg måtte visste det der uten som stod, det var fordi jeg må endre litt på da. Ja, men her er det ikke noe mer nå her. Det gjør jeg underveis av måten, så da kan vi gå videre. Her tar vi inspirasjon, det sier jeg liksom underveis i måneden. Det er sånn, det var viktig, og det er da å drikke vann selvfølgelig. Ja, det er ikke det, det er ting. Og så her, det her er det da at jeg vet hva som ser på, så det blir å drikke vann. Holde døgnrytmen, det holder ikke så veldig fint å holde døgnrytmen. Ja, altså. Personen til å se ut som det er, og her fyller jeg opp i, altså så er det en krysse av hvis jeg har gjort det i et måte, så det skal jeg også gjøre. Her så skriver jeg hva man må se på, for spørsmålet hva man må se på Netflix, og det jeg tenkte å se på. I det siste så velger jeg i den U-serien, den jeg anbefaler. I 2021 så kommer sesong 3, hvis jeg kan gjøre det. Another Family, det er dritig også ser feil, men ja, også er det da klassen, fordi klassen på NRK, de er dritbra. Og så skal jeg starte på programmet, for programmet kommer ut i februarblokket. Ja, og jo, jeg kom på at jeg må skrive hvilken dag jeg har ballet på. For det er litt sånn viktig for meg. Så jeg ballet 6. Og jeg er på lyst til å vlogge på ballet, og jeg tenkte kanskje så sånne små klipp da. Så da, men jeg står ikke vlogge med kamera, jeg står bare vlogge med mot. Så det kommer løpet av en kanskje en blogg. Og her er det 9. så har jeg bursdag. Det har jeg bursdag, 9. Her skriver jeg hjerte, fordi liksom en dag så har jeg husket på det. For jeg har dumt at vi ikke blir 12, for 12 er det beste tallet. Og så husker jeg ikke hvilken dato vi har høstet, så det burde jeg kanskje sjekke. Jeg sjekker uansett alltid når vi har høstferie, nei, mindre. Jeg tror det var alltid skriver jeg var. Her i kalenderen så skriver jeg litt om, men egentlig så 14. Nei, så er det da vi. Så det er egentlig det her, altså ball. 6. da har jeg ball. Så da i 6. så har jeg da ball. 9. så har jeg da bursdag. Og så 11. så vet jeg hjerte. Bum. Intervjuet i 14. Faktisk at det er 26. Så det er det for denne måten. Og jeg har så ikke 20 planlegger uka mi, men ikke med dere, ikke denne. Det gjør jeg helt av lærne. Og hvis jeg ser på planen i uka min, så vil jeg faktisk se hvilken tid jeg vil gjøre det i dagen. Og da ser jeg på hvilken jeg slutter sånn. I morgen, for eksempel på en tirsdag, så slutter jeg da tidligere. Så jeg håper virkelig du likte videoen veldig godt. Da stort tommel opp, abonner på kanalen min. Jeg håper du likte videoen i vloggsta video. Der er det litt om du likte vloggen min dag. Så, da snakkes vi neste video.